Ja, god morgen, ja. Ikke alle mulige inntekter, det skatteinntekter på personer og bedrifter. Formuesskatt og så videre. Ja. Så total skattenivå. Og ikke tollavgifter og slike ting. For det er da snakk om omfordeling av vi har en teori fra rundt 1990 som snakker om tre modeller i europeisk politikk for helse- og sosial politikk. Det ene er den kontinentale modellen, som da Tyskland er eksempel på. Det andre er den sydeuropeiske, som Italia ofte er eksempel på. Og det tredje er den skandinavisk-brittiske, som særlig da de nordiske landene er eksempel på. Og den tredje modellen, den kalles en institusjonell redistribuerende modell. Det vil si at du krever inn skatt, og så deler du ut tjenester. Mens da for eksempel i Tyskland så har tidligere i den kontinentale modellen så har tidligere mye av helse- og sosial sikkerhet vært knyttet til sosialforsikring i forbindelse med at du har en jobb. Slik at altså jeg mener denne modellen er litt utdatert, for de fleste land i Europa i dag har en veldig stor grad av skattebetalt eller skattefinansiert velferd. Også Italien, som jeg kjenner godt, hvor da det hette seg at du hadde en residualmodell, hvor da kirken og frivillige organisasjoner tok seg av primæromsorgen, familien, så tok staten bare det som var igjen, residualen. Men det er ikke sånn i virkeligheten lenger i dag. I virkeligheten så er det slik at du betaler skatt, og så får du igjen gratis tjenester. Og det er også i Tyskland i mye større grad enn det var tidligere. Hvor tungt dette skattetrykket er også avhengig av hvor stor vekst er i økonomien? Det kan du si. Prosenten er jo den samme, har den nær sagt, men det du føler da av skattetrykket er, som du sier, altså hva du kan kjøpe da. Sånn som i dag så har vi jo, jeg vil jo si at alle i Norge da har det veldig bra egentlig. Det er kanskje noen få grupper som faller utenfor. Men det er klart, bare for 50 år tilbake så var jo forskjellen mye, mye større. Og det da å ha et høyt skattetrykk og en lav inntekt gjorde jo at du har lite kjøpekraft. I dag har du jo en rimelig stor kjøpekraft, selv med da en lav inntekt og et høyt skattetrykk. Jeg vet ikke om det var noe godt svar på ditt spørsmål, men ja. Men det er et veldig viktig prinsipp, fordi at altså Fremskrittspartiet har jo vært inne på, Carl I. Hagen var vel inne på, jeg vil ikke så mye i det siste, men var inne på at han kanskje skulle på selvangivelsen kunne krysse av hva han ville at pengene skulle gå til. Og det er jo for så vidt et godt prinsipp, fordi at ja, jeg mener jo da at vi kanskje i Norge eller i de nordiske land, men jeg har en tendens til å stole på at staten alltid er god, og staten har jo vært sånn rimelig god i de nordiske, i hvert fall i Norge da, så har jo ikke staten vært sånn hovedfiende for folk flest. Mens da i USA for eksempel, så er jo dette med privat donasjon og veldedighet mye mer vanlig. Og så er det veldig sterk motstand mot det fra norsk side da, ofte, men det er fordi at altså, det er jo ikke alltid staten. Altså jeg har selv skrevet om alkoholistomsorgen, for eksempel. Og staten var jo bare fordømmende overfor alkoholikere, satt folk i fengsel. Mens da frivillige organisasjoner og blokkors og det hvite bånd sa at dette er nok en synd og en last, men det er også en sykdom. Så vi må ha omsorg. Så det er jo ikke, altså vi har nok en tendens av og til i Skandinavia, kanskje alltid se på staten har gjort det rette, og private ikke. Men det kan jo være motsatt også da. Men nå er vi ikke rett inn i en veldig spennende diskusjon. Men tanken er da at i de nordiske landene, og Storbritannia ligner litt på de nordiske landene, så trekker du inn skatt i en svær pose, og så deler du pengene ut igjen. Og så har ikke vi som innbygger noen påvirkning på hvordan da midlene blir fordelt. Så kan du si om det er positivt eller negativt. Det er ikke så godt å si, ja. Det ble jo ikke registrert inn i disse landene. Nei. Det er et veldig godt poeng. Inntektsnivået er egentlig et annet enn
Ja. Produksjonen er egentlig en annen enn det som den prosenten gir uttrykk for. Ja, det er helt korrekt. For en god del år tilbake så gjorde de noen endringer i italiensk økonomi, eller i bokføringen i italiensk økonomi, og prøvde da å inkludere det som ble kalt den grå økonomien. Det er ikke den som er helt svart, men den grå økonomien. Og da gikk Italia forbi Storbritannia i bruttonasjonalprodukt. Italia, som jeg kjenner veldig godt, da, er jo et veldig høyteknologisk land med masse industriproduksjon, masse små og mellomstore bedrifter. Og stort sett så foregår dette helt lovlig på alle måter, men det er klart det har vel vært også for eksempel italiensk økonomi veldig mye familiebedrifter hvor da penger ikke har vært nødvendigvis satt i banken, men holdt i madrassen og så videre. Og hvis du inkluderer mange sånne, som jo ikke er noe ulovlig i det hele tatt, inkluderer du alle slike, hva skal du si, spissfindigheter, så er det klart at mange av disse landene er jo mye mer bedre stilt enn det det ser ut til. Så det er jo et viktig poeng, og det er jo noe av den utfordringen vi har når vi jobber med sånn statistikk, at hvor godt bildet gir egentlig dette av den totale summen. Men det er da den her altså redistributive, altså institusjonelle, det er veldig sånn tungt ord da, institusjonelle omfordelingsmodeller. Det betyr jo da at egentlig at vi er villige til å betale skatt, og så får vi tilbake tjenester. Det er derfor jeg sier det er veldig viktig at staten leverer, at demokratiet leverer, at ikke bare det blir diskusjoner og hestehandler, og ingen får igjen noe av det de trodde når de stemte på et politisk parti. For demokrati er også avhengig av effektivitet. Men god morgen alle sammen, og velkommen til neste dag. Det var her vi sluttet i går da, med det jeg kaller funksjonell maktdeling, og vi skal da se i dag på de fem andre punktene hos Leipart. Og nå fikk Beint da kopi av forelesningen, så den legger hun da ut i Edefronter som dere bruker. Så dere kan laste den ned der da. Som sagt så opererte jeg i går med to dimensjoner. Det var territoriell og funksjonell. Eller to begrep kan jeg vel si. Territoriell og funksjonell. Og disse to begrepene, eller måten som jeg forstår disse på, de har jeg da fra denne steinrokken som jeg var inne på i går. Territoriell tror jeg vi skjønner, det er et landområde. Og så snakket jeg i går om da, hvordan landområder kan gjøres om til politisk system og stat og kommuner og så videre. Men det er rent da nærmest geografisk et landområde. Funksjonell er litt vanskeligere å forstå kanskje. Men det er jo noe da som er uavhengig av tanken om en territoriell organisering. Og du kan da si at den norske stat er jo da en organisering av et territorielt område hvor det er for ulike funksjoner. Og ledelsen for dette territorielle området er regjeringen. Og regjeringen har da departementer og ministre, og de har da ansvar for hver sin funksjon. Så en funksjon vil da være helse- og omsorgsdepartementet, en annen funksjon vil være transport, en tredje vil være forsvar. Så du kan si et annet ord for funksjonell i denne sammenhengen kunne være sektor. Sektortenkning. Og svært ofte så er det slik da at disse moderne demokratiene som vi kjenner, de er territorielt organisert, og vi er veldig sterkt knyttet til disse også identitetsmessig. Jeg snakket litt om identitet i går, om Henning Olsen I, som er fra Kristiansand, og om jeg da synes den er bedre fordi den er fra Kristiansand, enn jeg synes diplomis er. Og det har jo et irrasjonelt islett, fordi at spørsmålet er egentlig om er den søtere eller mindre søt enn diplomis. Men det ble liksom underordnet at ja, men den er fra Kristiansand. Så det territorielle identitetsbegrepet er også veldig sterkt. Og den nasjonale identiteten overgår ofte da regionale identiteter. Men funksjonell bryter da dette. Og tanken her er da at du kan ha funksjonelle interesser og funksjonelle koblinger og nettverk og hva det måtte være på tvers av territorielle grenser. Og internett er jo da et sånt eksempel. Der du kan sitte og chatte med
folk som er opptatt av frimerker eller Super Mario eller hva det måtte være i Kina, i Hong Kong, i Ungarn, på tvers av alle territorielle grenser. Og ofte er det også slik at funksjonstenkningen går på tvers av territorielle grenser. Norwegian er jo et sånt eksempel. Så Financial Times hadde en artikkel i forrige uke eller to uker siden om Bjørn Kjos og Norwegian, hvor de mente at Bjørn Kjos har kommer til å revolusjonere hele den globale måten å tenke fly og airline og hele flyselskaper på. Det er ganske god CV å ha siden, at når kanskje verdens beste business paper sier at du revolusjonerer hele flybransjen, da har du jo fått en god attest. Og det er fordi at han tenker funksjonelt. For ham så er det snakk om global konkurranse, og du flyr der det er mest folk, om det er da mellom Shanghai og Hongkong, så flyr du Shanghai og Hongkong, og da flyr du ikke Oslo-Molde eller Oslo-Kristiansand, for det er ikke nok folk. Altså det er en fullstendig global markedslogikk. Og du må selvfølgelig ha regulerte arbeidsforhold på et eller annet vis, ellers vil ingen jobbe hos deg. Men skal de følge norsk standard, eller skal de følge irsk standard, eller skal de følge en global standard som IATA, den internasjonale flyorganisasjonen setter regler for. Det er bare sånn et eksempel, for det har jo vært mye debatt. Ja, hvorfor skal de ikke ha hovedkontor i Norge? Nei, for da må de følge norske regler. Så setter de opp et kontor i Irland og kan følge irske regler. Og altså bedriftsbeskatten i Irland er bare på 12%. I Norge er den på 28%. I USA er det på 45%. USA har en veldig tung bedriftsbeskatning med lett individ personbeskatning. Norge har en lav bedriftsbeskatning, men en høyere personbeskatning. Irland har ekstremt lav bedriftsbeskatning. Og det er for å tiltrekke seg selskaper. Men så er det jo andre ting da, som betyr noe. Får du da de velferdsgoder i Irland som du får i Norge, eller må du da som bedriftseier betale for dette? Så i sum så blir det ofte mellom disse landene, som kom litt tilbake til ditt spørsmål innledningsvis, i sum så blir altså velutviklet demokrati og kommer i sum ut med egentlig ganske like kostnader. Hadde de ikke gjort det, så hadde alle bedriftene flyttet til Belgia eller Tirland eller til Moderåttvær. Ikke Belgia, for det er veldig høyt skattenivå. Så det er den rent funksjonelle tanken at vi bare etablerer oss der det er billigst, og vi flyr der det er mest folk. Men så er det jo veldig mange andre ting som kommer inn. Nasjonal identitet, smaksidentiteter og sånne ting, men også nasjonale reguleringer. For du kan godt si at vi vil fly i Kina, men hvis Kina da har reguleringer som ikke da passer den logikken din, så kan markedet være egentlig så stort det vil, men det er ikke interessant likevel. Og så er det også noe med å tenke nærmarkeder kontra fjernmarkeder. Er det mulig å styre din logikk som Norwegian-selskap i en asiatisk kultur? Kanskje ikke. Vi skal se litt på disse tingene etter hvert også. Så funksjonell betyr egentlig sektor da, på et sett og vis. Og med en global verden så blir jo da det funksjonelle mer og mer kanskje i konflikt med det territorielle. Og det skal vi også komme litt inn på. Men nå forholder vi oss da til territorielle enheter som jeg snakket om i går. Frie demokratier, stater som da er demokratiske og som har gått gjennom en viss form for utvikling. Og jeg sluttet da i går med å vise hvordan de fire landene som vi skal ta utgangspunkt i også i dag er ekstremt forskjellige når det gjelder måten den historiske utviklingen har vært på og hvordan de er organisert i dagens virkelighet. Og hvis du ser på den historiske utviklingen fra stat til nasjon til et demokrati til en moderne velferdsstat, så ser vi at Storbritannia er det beste eksempelet på en gammel stat som også har vært kulturelt sett veldig homogen. Den kulturelle standardiseringen i form av at du snakker et språk, har en gud, altså en kirke, en religion og så videre, den kulturelle standardiseringen har vært veldig vellykket. Men dette med devolution fra 1997 og Tony Blairs inntreden i politikken, så har da Storbritannia gjennomført en eller annen form for desentralisering eller tilbakeføring, betyr dette prosess, hvor da du har fått egne parlamenter i Wales, Skottland og Nord-Irland. Nord-Irland har hatt sitt parlament også fra tidligere, men det har jo vært, som jeg kanskje husker, mye bråk i Nord-Irland. Og tilbakeføringen av makt her nå gikk heller ikke uten at det ble en del bråk rundt det. Så det nordirske parlamentet har mindre selvstendighet enn det skotske og det walisiske.
Og så har det ført da til at skottene nå ønsker full uavhengighet, eller noen gjør det, og det skal være en folkeavstemning i Skottland og om da skottene skal løsrive seg fra Storbritannia. Og det ble jo da en veldig, veldig interessant prosess. Men vi sier at Storbritannia har hatt en lang og vellykket stats- og nasjonsbyggingsprosess, men som da er inne i en eller annen form for kanskje oppløsningstendenser. Det har vært et system med asymmetrisk tokammer, der du har hatt et underhus som har vært direkte valgt, som på Stortinget, men et overhus av lorder som har vært utpekt. Men dette overhuset har fått da mindre og mindre makt, derfor sier vi det asymmetrisk forhold. Et sterkt underhus, et svagt overhus. Og velferdsstaten Storbritannia er en velutbygget velferdsstat. Jeg forstår at du er tannlege, at du er tannlege. Og tannlegetjenester er jo noen som har vært gratis i Storbritannia bestandig. En del av velferdsstaten. Nei, akkurat det er jo interessant da. Det er veldig interessant. Men er det profesjonen, eller er det folkeopplysningen som har... Ja. Men apropos, det er også interessant, apropos når jeg snakket om kulturell standardisering og nasjonsbygging, forebyggende behandling, som jo da vi har i helsesektoren, folkeopplysning og så videre, er jo en del av nasjonsbyggingsprosessen. Det at vi, altså bare begrepet folkehelse, er jo et nasjonsbyggingsbegrep. At vi tenker det er viktig å ha en god folkehelse. Det er jo veldig interessant, ja. Så det er litt med hva slags kosmetisk oppfatning man har, men den delen av tannet stilene er ja. Du tenker kanskje det er som fotballhooligan som har det, men... Ja, men det er det. Ja, det er jo... det viser jo litt mer, som du sier, kulturelle forskjeller. Altså det er jo noe av det interessante med Europa da. At det er jo i et område av verden som vi på mange områder er ganske like da, og tenker likt, så er vi også veldig forskjellige. Og sånne ting, det er også interessant, jeg nevnte så vidt Melodi Grand Prix i går. Hvis du ser på Melodi Grand Prix, hvordan da land som ligger i samme område stemmer på hverandre. De nordiske land stemmer på hverandre, til og med på Balkan, hvor de har vært i krig og drept hverandre, så stemmer de på hverandre i Melodi Grand Prix. Og det kan jo ha noe med musikksmaken, eller det kan ha noe med nasjonal nærhet og så videre, men det er ganske interessant. Ok, så asymmetrisk tokammer betyr at du har to kammer, men det ene er mye sterkere enn det andre. Symmetrisk vil du si at du har maktdeling mellom de to kammerne. Og Tyskland og Schweiz er jo da motsatsen til Storbritannia, hvor da du både har et sånt første kammer, altså en vanlig nasjonalforsamling som vi har i Stortinget, men du har også et andre kammer som er sammensatt av representanter fra de ulike delstatene av disse to. Og det har vi, som vi skal se etterpå, at dette er føderale stater. Storbritannia er egentlig en unionsstat, en union av Wales, Skottland og England fra 1707. Så de har gått sammen i en union, men det er ikke en føderalstat som Tyskland og Schweiz er det. For det står ikke i den unionstraktaten fra 1707 at makten ligger i delstaten og ikke i fellesskapet, men makten ligger i fellesskapet, ikke i delstaten. Og det er derfor den prosessen som da har skjedd kalles devolution. Du tilbakefører makten til de opprinnelige delene av den britiske unionen. og det er jo da det vi kaller the United Kingdom, er da Wales, Skottland og England. The United Kingdom and Northern Ireland, og det er da Great Britain, Storbritannia. Og så har du da Irland som ligger her, som har fått selvstendighet fra 1920-tallet, og ja, etter borgerkrigen på begynnelsen av 1920-tallet, så begynte den selvstendighetsprosess som egentlig først på 1950-tallet førte til at Irland ble en fullverdig autonom stat, med respekt for sine grenser, uavhengig da av innflytelse fra Storbritannia. Og Irene har jo vært veldig positiv til EU, fordi, som noen sier, it's an island behind an island, og i stedet for da, om å gå gjennom London,
for å komme til Brussel, så har de fått sitte ved bord i Brussel ved siden av Storbritannia på like fot som en fullverdig medlemsstat. Det har vært veldig viktig for irsk selvfølelse. Skottene tenker å gjøre noe av det samme og bli en selvstendig stat i EU. Det er jo ikke sikkert at EU vil akseptere. Katalanerne i Spania tenker på noe av det samme. Belgia er i ferd med å bryte opp. Det har vært snakk om du kan ha to, Wallonia og Flandern, som egne stater i EU. Men det er helt avhengig av hva EU da vil si når skottene eventuelt løsriver seg. Så dette er da to motpoler. Og så har du Frankrike som ligger et sted imellom, hvor da også du har et senat som er en sånn blanding av valgt og utpekt senat. Men det er da hovedmakten ligger i det som vi kaller første kammer, da, eller underhuset. Eller. Så du kan si at alle de europeiske landene har første kammer. Alle det vi har på Stortinget, som er da direkte valgt, og som har lovgivningsmakt. Men de føderale landene har da i tillegg et andre kammer med tilsvarende makt. Og så har du da mellomkategorier som for eksempel Frankrike. Ok, så det var de første fem kategoriene, første fem kjennetegn eller variablene som vi skal se på. Så skal vi se på dette med statsstruktur, altså den territorielle organiseringen av makt. For nå har vi sett på den funksjonelle organiseringen av makt. La oss da se på den territorielle. Og da er det første, den første variablen, det første spørsmålet vi stiller oss, har vi med en enhetsstat eller en føderalstat å gjøre? Og Schweiz og Tyskland er da føderalstater, Bosnia-Herzegovina er føderalstat, og Østerrike er en føderalstat. Det er vel de føderale statene vi har, som vi skal se etter hvert. Kan være da et par til, men USA er kanskje den mest kjente føderale staten. Den vi måler veldig ofte ting opp imot. Føderalisme er noe helt annet enn enhetsstatstenkning. Enhetsstaten, den typiske europeiske staten, er en stat der kongen har sine undersåtter. Og makten forenes i monarkiet, i kongen. I moderne forstand i da, det republikanske prinsippet om at du har en valgt president, men de fleste statene har jo da presidenter uten makt. Presidenten er bare et symbol, som kongen er det i monarkier, en symbol for enhet. Men som du var inne på i går, så disse symbolene er jo veldig viktige. Det er mye viktigere antageligvis enn det statsvitere og jurister og andre har vært villige til å innse. Men tanken i enhetsstaten er at makten er desentralisert fra kongen eller regjeringen og nedover. I enhetsstaten går makten nedenfra og opp. Og hvis du har en ekstrem føderalstat, så kaller du det en konføderalstat, hvor da det er helt opp til hver enkelt delstat om de vil være med eller ikke. I Schweiz så kan delstater melde seg ut av Schweiz hvis de måtte ønske det. I USA kan de ikke det. Nødvendigvis. Det er en mye mer komplisert prosess. EU er jo etter manges mening, deriblant meg, en form for føderal organisasjon. Noen kaller EU en internasjonal organisasjon, eller FN. Andre kaller det en føderasjon, eller USA. Og jeg mener det ligger et sted imellom, men det ligger mye mer mot en føderasjon enn mot en organisasjon. Og EU har ikke hatt noen regler for inn- og utmeldelse, men har nå fått det i den traktaten som ligger til grunn for samarbeidet. Men det er faktisk en stat som har meldt seg ut av EU. Noen som vet hvilken stat det er? Det er helt korrekt. 1984. Grønland. Da kan du si at Grønland er en del av Danmark, da. Men det er en selvstendig stat med flagg og nasjonalforsamling og så videre. Men Grønland meldte seg ut i 1984. Så det er da mulig, men du kan si, i hvert fall for et lite land da, så er det spørsmål, du skal melde deg ut til hva? Før så kunne du si at du hadde en balanse mellom EFTA og EF, fordi EFTA var mye større enn det det er i dag, nå er det bare fire land som vi så på i går. Men i dag så er det jo, det er vel neppe noen land som vil melde seg ut av EU og inn i EFTA for eksempel. La oss si at Storbritannia, som skal ha da, antageligvis en folkeavstemning på EU-medlemskapet. La oss si det blir ja, og de melder seg ut, så er det spørsmål til hva? Jo, Storbritannia har jo sitt Commonwealth, og brittisk handel er faktisk mye mindre med EU, ikke mye mindre, men det er mindre med EU enn med resten av verden.
Og det er resten av verden som øker, og EU-handelen som avtar. Mens for Norge for eksempel så er det akkurat motsatt. Vi har jo halvparten, ca. 49% av vårt bruttonasjonalprodukt går til eksport, og nesten 80% av dette går til EU. Så vi er i veldig forskjellig situasjon. Men altså, EU utvikler seg langt på vei som et føderalt system, men det er ingen føderal stat, for du har ikke den samme konstitusjonelle basis som du har da i medlemsstater. Så de europeiske statene som er føderale er da innenfor EU, Tyskland, Østerrike, Schweiz, og så glemte jeg en viktig en, Belgia. Og dette gir seg da også utslag i om du har to kammer, og hvorvidt andre kammer da er sammensatte representanter for delstaten, slik vi har det i Schweiz, og i, ja, du har alle de føderale statene sammen. Så er det da to kjennetegn til som er litt, jeg skal ikke komme inn på det i noe videre grad, men jeg nevnte i går forhold mellom rettsstat og demokrati, altså forhold mellom et strikt lovverk og en fleksibel politikk. Og jeg sa også at britene har valgt da et politisk system som legger veldig vekt på politisk fleksibilitet. Altså parlamentet i Storbritannia er veldig fritt og i liten grad avhengig av et lovverk i den forstand som andre europeiske land er det når de har grunnlover. For Storbritannia har i prinsipp ingen grunnlov. Det er klart lover og regler som har vært avsagt i rettsapparatet i Storbritannia vil også få presedens, som vi sier, og vil føre til at du får en form for lovlig eller rettsstatlig binding av politikken. For det er ikke slik at politikere bare kan sette alt over styr. Men britene har ønsket et system som har større grad av politisk fleksibilitet og mindre grad av binding. Og det Leipart gjør, og de er inne på de i lærebokene også, det er å se på, er det stor grad av konstitusjonell fleksibilitet? Altså er det lett å endre grunnloven, eller er det vanskelig? I Norge er det litt vanskelig, men ikke så vanskelig som i andre land. I Norge, hvis du vil endre grunnloven, altså det er en rettsstatlig binding på politikken, så må du foreslå det som jeg sa i går i et storting, og så må neste storting gjøre det, og det må være med 2/3 flertall. Jeg tror i noen saker også, når det gjelder å avgi suverenitet, så er det 3/4 flertall. Det er for at du skal holde politikerne i ørene og si at vi skal ha fleksibilitet, vi skal tilpasse oss, endre oss, men det må være noen rammer for politikken. Og det har også i noen land ført til at du har egne forfatningsdomstoler, eller at høyesterett kan prøve politiske vedtak mot da grunnloven. Tyskland har en egen forfatningsdomstol som da for eksempel prøvde denne Maastricht-traktaten som kom i 1993 og fant ut at den i prinsippet er uforenlig med den tyske forfatningsdomstolen, men fordi EU ikke er et politisk system så kan vi akseptere suverenitetsavståelse, altså sånn kompliserte juridiske ting. Men poenget er at noen land har da en veldig sterk vern av systemet mot, hva skal vi si, følelsesmessige endringer. I Tyskland har det selvfølgelig noe med at Hitler greide å få tyskerne med på å rive hele systemet i filler. Og det er jo fremdeles mange som er eksperter på dette området, som sitter og lurer på hvordan i all verden kunne det skje. Hvordan kunne Europas mest kultiverte nasjon, Tyskland, kanskje det også det økonomisk sterkeste, ingeniørmessig på topp og høyde, på alle måter, blir det mest barbariske samfunnet vi kan tenke oss. Altså, hvordan er det mulig? Og så har mange søkt forklaringen i den politiske utviklingen, sent etablert nasjonalstat, etter Første verdenskrig, knust gjennom de alliertes krav om krigserstatning, og Weimar-republikken som ble etablert i 1919, som var for demokratisk. Jeg nevnte jo Max Weber i går, som jo kanskje den moderne statsvitenskapens far. Og mange av hans prinsipper ligger jo da til grunn for Weimar-republikken, som ble etablert i Tyskland i 1919, og som da var mulig for Hitler å bruke til å knuse demokrati og innføre diktaturet. Men hvordan kan det skje i et sivilisert samfunn? Det er jo det som er det store spørsmålet. Og ergo så har tyskerne da lært av dette, og lagde et politisk system som ikke er så lett å sette over styr, som det var med Weimar-republikken. Og en del av dette er jo da å ha en konstitusjonell prøvingsrett,
sjekke at politiske vedtak er i tråd med det som er det grunnleggende verdisettet. Så har vi også et viktig poeng til slutt, som ikke lenger er så veldig viktig. Det er en politisk kontroll med sentralbanken. Fordi du har i prinsipp ikke nasjonale sentralbanker lenger, med de landene som er med i euroen, så er det den europeiske sentralbanken som bestemmer. Men det var en stor konflikt vi har hatt i Norge også. Tidligere så var sentralbanken, altså Norges Bank, var i mye større grad underlagt politisk styring i Norge. Politikerne kunne heve og senke rentenivået. I dag er dette opp til sentralbanksjefen eller styret i Norges Bank å gjøre. Slik at hvis du vil ha fart i økonomien, eller kjøle ned økonomien, så kan du senke eller øke rentenivået. Politisk sett er jo det interessant. Hvis det er arbeidsledighet og du ønsker å få fart på økonomien, så kan du da øke inflasjonen ved å sette ned rentenivået. Det er mindre interessant å spare og mer interessant å bruke. Men er det bra? For det var jo det nazistene gjorde. Det var jo et av Hitlers grep da. Satt i gang en voldsom inflasjon som fikk voldsom vekst i økonomien. Men på lang sikt så går det ofte feil. Altså når jeg studerte sosøk, så lærte vi at det som å tisse i buksa når det er kaldt. Det er veldig varmt med en gang, men det blir kaldt etter hvert. Og det er et ganske godt bilde. For det hjelper veldig godt umiddelbart. Du får fart på økonomien, men på lang sikt så er det kanskje ikke bra. Og derfor så har da Tyskland igjen, etter 2. verdenskrig så har den tyske sentralbanken vært knallet på at det skal ikke være noen form for politisk kontroll av sentralbanken. Det er sentralbanken som bestemmer helt uavhengig hvilket rentenivå vi skal ha. Og da kan jeg sikkert også forstå at når euroen skulle innføres i Tyskland, så var mange tyskere ekstremt skeptiske til dette. Frankrike har en politisk kontrollert sentralbank. Kan vi stole på franskmennene? Italienerne hadde kaos i økonomien, kanskje ikke så mye kaos som det så ut til når det kom til stykket, men det var kaos i de offentlige finanser og så videre. Tyskerne tvilte på at resten av Europa var voksne nok til å ha en felles valuta. Og det var massive kampanjer i tyske aviser og medier om at dette går bra, la oss stole på dette. Og det har jo etter min mening gått bra. Jeg tror jo Sydeuropa hadde vært mye dårligere stilt hvis ikke vi hadde hatt euroen. Euroen er en form for økonomisk disiplin av politikere som ønsker å bruke penger for å kjøpe seg stemmer. Det er for så vidt det politikere kan gjøre, men jeg synes argumentet for euroen er Norge. For den økonomien i Europa som er best tilpasset kravene i euroen, det er den norske økonomien. Selv om ikke vi trenger å tilpasse oss. Vi har orden på finansene. Det er ikke bare fordi vi har oljeinntekter, det er også fordi vi har vært, altså vi har finansminister som har vært kjipe, for å si det sånn. Altså det er klart den rødgrønne regjeringen kunne ha brukt mye mer penger enn de gjorde, men vi har da denne handlingsregelen. Så vi har lagt bånd på oss, som er bånd som du ser igjen i eurosamarbeidet. Problemet med euroen er jo at land tøyer det samarbeidet. Og noen land tøyer det mer enn andre. Frankrike, for eksempel, som jeg nevnte i går, er mye mer villig til å ha offentlige budsjettunderskudd for å sette i gang store prosjekter for å få ned arbeidsledighet enn det Tyskland er. Så tyskerne, altså apropos realinntekt, altså en vanlig tysk lønn er jo ikke så veldig høy, faktisk. Altså det er veldig rart når du tenker på at Tyskland er et ekstremt velutviklet land. De produserer Mercedes og BMW og de flotteste biler som finnes, og det er kvalitet på alt. Men tyske lønninger er faktisk ganske lave sammenlignet med mange andre land. Så er jo kostnadsnivået selvfølgelig også lavere enn i andre land, men derfor må vi også se dette selvfølgelig i en sammenheng. Hva er kjøpekraften? Det du sitter igjen med, du kan kjøpe da en middag for, eller hva det måtte være. Men dette er et veldig viktig punkt som ikke vi skal diskutere her, fordi i dag så har jo da euroen og eurosamarbeidet fratatt de enkelte landene muligheten til å drive inflasjons- eller deflasjonspolitikk. Og det er det mange som er motstander av. Jeg tror det er veldig bra. Og jeg tror Norge er et godt eksempel på hvor vi har vært veldig forsiktige med den økonomiske politikken de siste årene, og det har gått veldig bra. Det kan du godt si. Det er et veldig godt poeng. Selv om hvis Norge da hadde valgt å bli med i EU, så synes jeg også vi burde ha tatt euroen. Men det er et veldig godt poeng, fordi at jeg så en veldig interessant allegori, det heter lignelsen jeg gikk på søndagsskolen. En lignelse i Financial Times. Euroen var som, eller er som, et samboerpar som gifter seg, for da får de bedre lån i banken. Og så sier broren da til kona, kanskje vi også kan få være kona med, så er vi fire, får vi enda bedre lån, og så kommer da
hans bror, og så kommer fettere og kusiner og tante og onkler, så får du en svær familie som har veldig god lån, men så begynner da en fetter der ute i periferien å misligholde lån, og så begynner bankene å bli, og så har du det gående. Det er akkurat samme logikken. Euroen ble basert på en velvilje, en familiær velvilje til å la oss slippe inn selv den fetteren som ikke er så veldig flink med penger, fordi at det gagner oss alle, og vi bør jo ha en felles familieøkonomi, ikke sant? Og så begynner da den menneskelige faktor å spille inn, og så bruker vi med pengene vi har, og så sitter alle igjen i saksa. Så sånn sett så kan du si at det er lettere å holde styr på sitt eget hus enn det på alles hus. Ok, her ser vi også da en liste over stater igjen, som går på den territorielle organiseringen. Og her ser vi at de fleste europeiske land er enhetsstater. Denne illustrasjonen er fra Wikipedia, men Wikipedia bygger da i denne sammenheng på tall ifra jeg kan ikke huske hvor de hadde hentet tallene fra, eller dataene fra. Her ser du at Danmark blir satt i en annen kategori enn den inndeling som jeg har da gjort. Så her settes Danmark inn som en desentralisert, og det har noe med at Danmark har vært gjennom en kommunereform ganske nylig, og jeg må bare gå dette etter i sømmen og se om jeg må oppdatere min data. Men disse klassifiseringene er basert på hvor mye lovgivningsmyndighet, hvor mye kontroll over budsjett og så videre de enkelte landene har, sentralt og lokalt. Og det er fire kategorier da. Vi snakker om enhetsstater på den ene enden av skalaen, og føderalstater på den andre. Jeg har da vært inne på de fire EU-landene som er føderale, Belgia, Schweiz, Tyskland og Østerrike. Og så ser vi at de aller fleste er da enhetsstater, men så har du noen mellomkategorier. Storbritannia har vært gjennom en tilbakeføringsprosess av makt, og to andre stater som har mye makt på det regionale nivå, men ikke grunnlovsfestet regional autonomi, det er Spania og Italia. Spania er jo et interessant land, for du har en veldig sterk regional konflikt med det vi kaller det kastilianske sentrum i Madrid, og så har du Catalonia med Barcelona, du har Baskeland med Bilbao, og så har du da Galicia, som er da nord for Portugal, det området der. Og disse har jo egne språk. De har egen autonomi ifølge den spanske grunnloven. Av 17 spanske regioner så har disse fire regionene pluss Kanarieøyene en egen status. Men vi er likevel ikke kommet helt dit hen at det er et føderalt system. Det står ikke i grunnloven at de kan at makt skal delegeres oppover. Makt delegeres også i Spania, Italia og Storbritannia nedover. Så skillet går egentlig her til her. Og vi skal da se at grunnen til, ifølge rockene, at disse er føderale, er fordi de ligger midt i dette bybeltet. De ligger midt i dette fragmenterte territoriet som vi kjenner som bybeltet i Europa. Og Italia er jo også en del av dette, fordi Nord-Italia og Sør-Italia er ekstremt forskjellige. Og så har du da Midt-Italia med Roma og Pavekirken, som jo da er en tredje egentlig politisk kultur. Nord-Italien ser på seg selv som ekstremt produktiv og en del av nærmest den tyske tenkemåten, mens de ser på Sør-Italienerne som veldig late og lite arbeidsom, og egentlig tilhørende en middelhavskultur. Og så sier begge to at Roma midt imellom er bare politisk korrupte dommere og politikere og så videre. Men det er jo et veldig fascinerende land, og det er jo et stort land med 56 millioner innbyggere. Det er mye større enn vi ofte tror. Og det har da, hvis du inkluderer det vi har forsøkt, den grå økonomien, en like god økonomi eller bedre enn det Storbritannia har. Men det er da nordlige delen er del av dette bybeltet, men så Italia er da en regionalisert stat med 20 regioner, og i nord så er det da et eget parti som er Lega Nord, som har sittet i regjeringen, jeg vet ikke om de sitter akkurat nå, men de har vært i regjeringen ofte, som mener at Italia bør bli en føderalstat, dels i tre, nord, mellom, sør. Frankrike har også vært gjennom siden 1980-tallet en desentraliseringsprosess med 96
fylker da, og 39.000 eller 36.000, det er 39.000 kommuner, det er helt ekstremt, som har ganske god stor grad av selvstyre, men det er fremdeles en enhetsstat hvor da makten er enhetlig organisert, men desentralisert ned da, som i Norge til kommunenivå. Hvis vi da ser på kammerstruktur, så ser vi at de blå landene her, dette er da land med to kammer. Og noen av disse, de som ligger da i sentrum, er føderale. De har da to kammer som har veldig lik makt. Faktisk så har de føderale statene det vi kaller symmetrisk makt. Mens da når du kommer bort fra dette føderale bybeltet, så har vi da mer asymmetrisk makt i, mellom direkte folkevalgte første kammer og et da på en eller annen måte sammensatt andre kammer. Noen spørsmål til denne territorielle organiseringen av makt. Det er ikke noen klare mønstre her, men det ser ut til at land med sterke regionale identiteter, de har normalt to kammer, og det er også fordi at disse landene da er føderale. Store land har alle to kammer, og grensen går ved Nederland, og Nederland er det 10-15 millioner, skal vi se, Nederland og Belgia har sånn, jeg tror Belgia har 10 og Nederland har 15 millioner innbyggere. Sånn. Så der mellom 10-15 så går da grensen for hva som kalles for et stort land da. Og blant EU-landene så har alle direkte valgt første kammer, sånn som vi har til Stortinget, mens andre kammer enten er direkte valgt, for eksempel i Polen, eller indirekte valgt sammensatt av de ulike delstatene som i Østerrike og Tyskland og Schweiz, eller satt sammen av interessegrupper, det er det bare et land som har, og det er Slovakia, eller de er utpekt som lordene i House of Lords i Storbritannia. Så det er mange modeller her, men hovedskillet går da mellom de føderale landene og de enhetsstatlige landene, hvor da Tyskland og Schweiz av våre land er eksempler på føderale, Frankrike og Storbritannia, og enhetsstater, som er mer eller mindre desentralisert, men hvor da du har asymmetri versus symmetri. Spørsmål? Det som da er viktig sånn, til eksamen og for så vidt til resten av livet, det er at man ikke, som sagt, lærer seg alle detaljer, og læreboken er jo veldig detaljert, men at da forstår denne sentrum-periferi variasjonen mellom føderalstater i sentrum, hvorfor de er føderale, og hvorfor du har mer enhetlige stater og veldig enhetsorganiserte stater i periferien. Det er det ene da. Det andre er at de føderale statene ofte har da en veldig sammensatt befolkning når det gjelder kultur, regional identitet og så videre, mens det er mer homogent da i periferien. Og dette gir seg da utslag i hvordan du organiserer nasjonalforsamlingene, hvor da Schweiz og Tyskland, blant våre land, har symmetriske tokammersystem, mens Frankrike og Storbritannia er asymmetriske. Det er den direkte folkevalgte som er den viktige. Så det er de der hovedlinjene, at da kjenner de hovedvariablene, karakteristikkene, og så at de har noen eksempler, det er alltid lurt på eksamen, og sier at, som for eksempel Frankrike, eller slik vi ser i Storbritannia er det, sånn at det ikke bare blir generell teori, det er viktig på eksamen. Og det er også viktig hvis man skal diskutere dette ellers. Ok, da ser vi igjen de landene vi har. Vi trenger ikke å gå i detalj på dette, for det har jeg jo sett allerede, men jeg har bare satt opp sånn, sånn at jeg kan sammenligne det med de andre, eller noen andre europeiske land. Det var et interessant, altså de tre, eller fire føderalstatene vi har i EU da, Belgia, Østerrike, Tyskland og Schweiz, de er jo igjen da forskjellige. Hvis du har vært på ferie i disse landene, kanskje, så er jo Østerrike, som vi kaller en sentralisert føderalstat, vil si at det er en føderalstat, men der ligger mer makt på det nasjonale eller sentrale nivået enn det gjør i de tre andre. Og det har jo noe med Wiens sterke posisjon. Jeg vet ikke om det har vært i Wien, men
Wien var jo hovedstad i det østerriksk-ungarske imperiet. Og i dag er jo Østerrike er det 8 millioner innbyggere. Og Wien er jo egentlig alt for stor for de 8 millioner. Så det er liksom en kjempestor by. Og det har jo noe med at det landet har vært del av en helt annen historie. Og derfor ser også Wien sånn sett ubestritt sentrum i Østerrike. I Tyskland så er Berlin hovedstaden, men Berlin er ikke noe ubestritt sentrum. Frankfurt er mye viktigere økonomisk på grunn av at det er der sentralbanken, EUs sentralbank ligger, det økonomiske sentrum og så videre. Bayern med München er mye viktigere industrielt. Og Hamburg for handel og så videre. Så du har en mye mer fragmentert bystruktur, hvor da Berlin egentlig bare ble valgt. Det var jo Bonn som var hovedstaden i gamle Vesttyskland, men med sammenslåing så ble Berlin igjen hovedstaden. Men Berlin er ikke noe naturlig sentrum i Tyskland, for det er ikke noe naturlig sentrum. Men Wien er det, selv i det føderale Østerrike. Og Schweiz er jo akkurat likadan. Bern er ikke den største byen. Zürich er mye viktigere. Genève er mye viktigere, kanskje politisk og økonomisk, men Bern er da hovedstaden. Og så har du da Belgia, som er ekstremt fragmentert, med Flandern i nord, hvor de snakker nederlandsk, og Wallonia i sør, som de snakker fransk, og så har du Brussel, som er delt i to. Så har du også en tysk språkminoritet, og alle disse er representert på sett både som territorielle enheter og som språkgrupper i nasjonalforsamlingen. Så Brussel er egentlig et naturlig sentrum i Belgia, men det er på den andre side en by som er delt mellom to identiteter. Og da får du ikke et sånn naturlig sentrum. Ok, men la oss ta en pause der.